siden. I dag skal vi ha en skikkelig maratonintervalløkt. 4 ganger 7 kilometer. Cirka 2 minutter pause. Og pace blir cirka 3.40 til 3.35. Jeg håper det kommer til å gå greit, men det kommer til å bli hardt. Jeg har 130 kilometer hittil denne uka her, så beina er tunge. Etter denne uka her så ender vi opp med et ukevolum på 160 kilometer, og det er det høyeste jeg har hatt noensinne. Nå begynner det å dra seg til litt her. Jeg har litt kjenning i leggen, som jeg har hatt siden langturen for 4 dager siden. Så jeg håper den ikke blir verre etter denne økta her. Hvis den drar seg til litt, så tror jeg tar morgendagen fri. Så får hvilt den leggen ordentlig. Jeg skal treffe Magnus Erstad og Jørn Espen Nilsen, som vi skal kjøre økta sammen med. Magnus løper jo maraton ned mot 2.20. Jørn Espen er nede på cirka samme nivå som meg. Så Magnus får dra oss gjennom den økta her. For han blir jo nesten bare en joggetur. Jeg tipper han kommer til å kjøre kanskje 6 drag. Mens vi stopper på 4. Hallo. Klar? Ja. Hva skjer det? Jeg filmer litt, jeg. Gjorde jeg det? Er det der? Ja. Blir ikke bedre enn nå? Nei, det er ikke det. Skøres. Gruer du deg? Nei, faktisk ikke. Ja, hva er egentlig planen? Nei, ta først i 3.40, så kjenner jeg egentlig på det. Hva er egentlig best? 3 ganger 7, og så pushe fart. Eller 4 ganger 7, og holde seg den kontrollert. Hvis man skal ut av det, på minnet så skal jeg ha hovedformålet, og liksom komme opp på 35 i natten. Ja. Dere har varmet det? Nei, det er ikke. Ikke? Nei. Skal vi ta en kilometer? Ja, det må ha vært klar. Ja, hyggelig. Jeg hilser deg. Der. Men det er greie bein faktisk. Ja, bra. Selv om det har vært 130 kilometer denne uka, så har jeg bare hatt en intervalløkt. Det er en hard økt. Det tror jeg har vært lurt. Her kommer ledestjerna her. Ja, han får dra. Han får dra? Ja. Det er helt sikkert. Han tar mest vind nå. Vi er enige om at du skal dra. At jeg skal dra. Du tar mest vind. Fire, tre, 4 ganger 7 kilometer. Ja. Det går bra. Hæ? Går bra? Ja, vi sier det. Startet langt igjen. Det er ingen covid-følelse. Nei, ingen covid-følelse. Det ligger der å kose meg. Det beste byen. Norge. Du er ute og jogger. Det er ikke noe bedre sted. Vi andre jobber. Ja, ja. Det er ikke noe bedre sted å trene maratonen i Sveit. Gå med prikkinga. Ja, ja, ja. Eller nålinga, som det blir kalt. Ja. Nålinga der er beinhard. Ja. Rett inn. Skal vi få det dokumentert? Da er det ikke lov å juge på Strava i hvert fall, når vi har det på film. Hvis ikke legges ut da. Ikke det. Oh. Her ute, ass. Bort med den. Ja. Men det høres jo ikke sånn ut på pust, da. Nei, det kjenner jeg ikke til det, egentlig. Ja. Jeg kan være med på 2 til, men ikke fort her i hvert fall. Nei. Jeg tror vi kjører 1 til ganske lik. Ja. Og så ser vi. Det var nummer 3. Har litt motvind, så litt sakte her. 3.40 cirka. Sånn økte sånne her, så revurderer du. Revurderer du målrett. Det er tyngre enn det. Ja, det hadde du trodd. Vi får se. Vi gjennomfører i hvert fall.
Jeg tror vi hadde nærbilt den nålinga der, altså. Sånn, Jeg tror som regel en annen type nåling med på vister her som skjer, men... Nei. Ja. Oi, ja. Kan det jo vært en feilmåling inne her også, da? Du høres ikke ut som 5,2 på den ene. Nei, det gjør ikke det. Nei. Ersta er ikke ferdig. Nei. Han varmer opp, han jo. Rundet med 10 kilometer her nå. Han trener etter 100 kilometer, du nå. Når skal du ta tilbake rekorden på 50? Det hadde blitt noe på SM Vintermaraton, hadde de satt opp 50 kilometer. Ja. Neida, nei, jeg tror den er long gone. Får satse på maraton i stedet. Solid, han var snittet han på. 3,19 i fart. Klarte han med, eller? Ja, nei, det var ikke så fort. Det var litt... Men jeg tror det tilsvarer en 2,18-maraton. Nå er det 2,18-maraton-fart. Eller altså, hvis du regner om til maraton, så tror jeg det er 2,18. Ja. Det måtte nok vært der, så det blir ikke i år. Nei. Men takk for bra økt. Ingen gang med. Så ses vi i Valencia. Ja, jeg gjør det. Åh, det var god økt. I hvert fall. De tre første gikk ganske greit. Siste 7 kilometeren. Den var tung. Da måtte jeg bite tennene sammen. Fint med sånne økter som det er at du lærer å stå i det og pushe det skikkelig siste kilometeren. Eller kilometerne. Du jobber med hodet. Og det er viktig på et maraton. Men sitter jeg også igjen med følelse av å være ekstremt usikker på målet mitt om 2,30 er realistisk. Det har føltes tungt ut også. Ja, innen jeg har et treningsuke, 160 kilometer, aldri løpt så mange kilometer før en uke. Men jeg føler likevel at den farten her burde gli litt lettere enn det det gjør. Men vi har 2 uker igjen med god trening. Så får vi ta en evaluering når de 2 ukene er over. Om vi gjør en liten justering på målet. Eller om vi står ved 2,30. Yes. Abonner på kanalen om du liker innholdet. Så ses vi neste gang.